Alright, god dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til nok en Sims 4 video. Å fy, rene flate Jesus Kristus på det hellige korset i Jerusalem, hvor det ser ut på året. En flykrasj er bare bedre til meg da. Det blir caps! Alright, yes, men vi er tilbake med, som sagt, Sims 4, og vi skal fortsatt prøve å få oss laid, fordi at I don't have a fucking clue how to get laid. Og vi kjenner jo bare her, hvem vi kjenner da? Prat med, vi kjenner her Gamerlisten, Mona Bakke igjen, og så kjenner vi Bella Goth, hun her super lekkere, supermodellen som vi har på lista, vet du. Å fy flate, nå skjer jeg, her skjer jeg, nå kommer jeg, gå andre veien, ja, gå andre veien, der ja, gå den veien der. Ja. Ok, men vi skal jo få oss dame, først og fremst. Vi må kanskje også få oss en jobb. Vi må kanskje få skikk på det her skittende livet til denne simoer og så. Vi skal ta og sosial arrangement, nei, invitere og henge sammen. Det skal vi gjøre. Bella, get your ass over here, lady, because wow, herregud. Der ja, det er fy flatt, det er imponerende hver eneste gang vi kommer. Det banker på. Men åpne døra skal du gjøre, nei, invitere skal du gjøre, men åpne døra skal du faen ikke gjøre. Er det bare prank eller? Lås døren for, oi det skal jeg ikke gjøre da. Foreslå sinnssyk plan. Ja, så jævla sinnssyk jeg, så ja, ok, jeg bare åpner, jeg bare gå inn, det er fint, jeg gir ikke engang å komme til døra. Faen, så jævlig lat du. Men jeg inviterer deg for å henge, kjære. Åh, Jesus Christ. Jeg inviterer deg liksom inn for å henge og snakke og liksom ha det fett da, ikke bare du skal komme og ta søpla hver jævla gang du går inn i huset mitt. Alright, men så her, jeg har jo skiftet outfit også jævlig tilbake. Åh, herregud, sånn jeg finnes på med. Åh, hva gjør jeg med livet mitt egentlig? Flere vanlige spør om dagen, det er veldig viktig. Gå rolig og forsiktig frem, folkens, med å spørre om dagen. Ja, hun sitter 5 millimeter unna, jeg trenger ikke å vinke til, da. Hun sitter ikke sånn, ja. Ok, jeg må prøve det, vi må slå til her, vi må bare slå til her med litt romantikk. Vi må stille, spør om Simen er single, og er ikke Simen er single, så kommer jeg til å drukne meg selv utenfor i en basseng her. Fredrik har funnet at Bella er gift med Mortimer. Bare ta på seg hattene, Fredrik, bare get your game face on, brusjen. Nå skal jeg bettre meg å hoppe ut her, altså, hvordan gjør vi det? Skal vi se, har vi Tinder på telefonen heller? Lay inn i tjeneste, det har vært ganske så dristig ut. Ja, de tre husker du nå, faen. Nei, YouTube, vi skal lay inn i tjeneste, pizzabud. Nei, det var ikke sånne tjeneste jeg tenkte på for å si det sånn der. Pizzabud, da. Pizza med ost, pizza med kanadisk bacon, hørte det så jævlig delig ut. Se meg en super digg og delig, jeg har lyst til å komme bort og henge meg, så det er greit. Nei, du er gift! Da får du bedre meg ikke lov til å komme hit. Jeg sa send meg en rålekker dame, ikke en... Åh! Ikke en kiss med diskobukser, liksom. Ja, ta pizzaen, så betaler du ikke for den, bare ta den, bare snabbe den, og bare flekse i muskleren, kompis, og bare snakke, jeg sa. Ok, men mister Fredrik Hagen framgangen her med damer, altså, den gikk ikke så veldig bra. Den gikk veldig mye nedover. Prat med Kari, det var Kari, vet du. Woo, der vet du, nå kjenner de, ok, morsom introduksjon. Nå vet du, nå snakker vi her, nei, Kari, nå må ikke dra du heller da. Der ja, og så kommer det Leif. Det kommer Leif, selvfølgelig. Hei Leif. Ha det bra, Leif. Ha en fin dag. Skal vi ikke her nå? Skal vi ikke? Nei, nå stikker alle sammen da, nå stikker alle sammen. Du, hallo. Ikke stikk av. Ikke stikk av. Må du stikke av? Skal det gå den der da, nydelig. Stoppa. Nydelig. Kjempebra. Hola, que tal, chicos? Mi nombre es Federico, y this is Catherine Caliente. Esta sí, me gusta grande melones y cerveza. Men vi skal da invitere å henge sammen, så skal Catherine Caliente, eller Summer Holiday. Oi, hallo, lekkøsken.
Du hører at jeg er trønder, ass. Det er ikke måte på. Du hører at jeg er trønder, ass. Sånn, ja. Bare kom inn. Ja, du. Hallo. Bare kom inn. Må ikke du dra, da? Hallo? Sånn, ja. Ok, vi tar med oss alt sammen på utsida. Det er fint. Vi går ikke inn. Vi skal ta og være romantisk og spørre om Simen er single for andre gang. Altså, min spanske chica, Camero, nei, det er Chico. Er du single? Er du ikke single, liksom? Å, herregud, vet du. Det er diskusjonene og temaene som jeg sier med her, vet du. Jeg får seriøst lyst til å bare hoppe ut av den brua, ass. Ja, kan du være slik og spørre om hun er single nå, hun er snill? Ja, hun er single! Woo! Jeg bare kjør på, gutta! Kjør på! Woo! Hun er single! Nå snakker vi, vet du. Nå snakker vi. Det har bare vært så enkelt i virkeligheten nå. Kjære Carina Galiente, vær begeistret. Nei, mot. Nå må ikke du ta og være litt sånn spill at du er interessert. Du må være begeistret, ikke vær begeistret. Du er begeistret. Gi pep talk, å fy flate. Det er sånn bank rett her i gang, ja. Det er romantisk, det er... Ja, det er bra det. Diskutere gourmet-mat, det er veldig mye matsnakk, altså, jeg skjønner ikke hvordan det kommer fra egentlig. Men vi skal ta flere valg, vi skal være romantisk, vi skal... Skal vi gi kompliment om musene, vi gjør det, vi er så chic at vi tar og gjør det. Vi skal fortsatt være litt mer morsom, ikke noe vits om apa, da... Nei. Nei, det går ikke. Skal vi prøve å flørte da, skal vi prøve å flørte? Vi må prøve å flørte. Sønn. Sjekker replikk. Vi har tydeligvis flørt dem, ja, og er ganske... Fungerer det? Det fungerer, Brysjan! Kyss på henne, gi rose! Jeg vet ikke helt på hvordan... Ok, vi snakker senere, det er greit det. Det er helt greit. Ok, vi snakker senere, det gjør vi, vet du. Vi skal ta oss søv, skal vi. Det er jobb i morgen, folkens. Det er jobb i morgen. Det er ny dag, nye muligheter. Og nå har vi fått å sjekke opp en ny dame. Uansett om du møter døra eller veggen eller en eller annen gang, så bare gi deg litt tid. Bare kom deg på Tinder, så fungerer det. Eller spill Sims, som jeg gjør. Men nå har jeg faktisk ikke noe mer poeng igjen. Proteinet gikk rett. Vi er der, men jeg har ikke poeng til det, dessverre. Ok, supert. Da har Fredrik dratt på jobben. Å, fy flate. Jeg må snille og grine her, for da er jeg så seriøst og stolt over det her Simen nå. Faktisk. Men, uansett. Herlig. Det gikk jo faktisk utrolig bra. Og kanskje denne kjeltestoren her blir bedre enn Twilight. Og jeg kommer til å komme til en liten... Faktisk en fin slutt. Det er 248, Simon. Han gjorde et superjobb med også. Nydelig. Det går bedre. Det er på bedringens vei. Det er kjempebra. Jeg håper virkelig at du digger videoen her. Hvis du gjorde det, så gjerne legge igjen en tommel opp. Ta gjerne legge igjen en kommentar i kommentarfeltet. Og ta gjerne abonner på kanalen min også. Du, hold kjeft. Du sender ikke noen snaps nå. Du får ta frem på Facebook, Instagram og selvfølgelig Snapchat. Du finner linka i beskrivelsen som tar deg 2 sekunder, og så rett inn her, og så bare klikk på følg, enkelt og greit. Så får du da å ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi selvfølgelig i morgen, eller i overmorgen, eller en eller annen dag, når jeg har laget en video i alle fall, med en ny video, ok? Shalabais.